Det blir nå i det minste oppholdsvær i Stavanger i dag. Det er noe det da. Velkommen til fredagens værblogg. Vi skal se litt på temperaturene i Europa. Det er ikke mye rødfarge igjen. Det er nok fremdeles Gran Canaria som har det best. Og så er det noen plasser i Portugal og Spania hvor det ikke er så alt for ille. Men problemet er at det snart kommer regnvær. Det som ligger ute i sjøen forbi Portugal der, er på vei inn til Spania. Så det kommer vi til å merke fra i morgen kveld av. Men i dag er det bra vær i Mérida. Da kommer det å være litt lette sløskyer hele dagen, og temperaturen blir 26 grader, så vi har tenkt oss å gå en tur nå, siden det er vel gjerne en av de siste dagene vi kan gjøre det. Da blir jo forferdelig vær både på søndag og mandag og tirsdag. Vi tar nå en tur med bobilen om ikke så lenge. Kanskje vi tar en tur til San Miguel de Salinas. Det kunne jo være en tanke. Jeg har ikke snakket med noen der om det, men nå er det i hvert fall luftet. Eller kanskje til Alicante. Altså, det er jo bedre vær, men det er jo litt regn begge plasser, både i Alicante og på San Miguel. Da. Typisk høst i Spania. Men det er mye bra vær innimellom da. Nei, det er best vær på Gran Canaria, som jeg sa. Det kom en bitteliten regnbyge midt på dagen, altså søndagen er jo ikke noe særlig god. Og dagen etter det så skal det jo være litt smådrypping hele veien, men ikke så mye. Ja, det er ikke så voldsomme mengder med regn på Morse i dag. Det gir seg i løpet av natten, og så blir det en rukende lørdag og en fin søndag. Stavanger har hatt litt regn i natt. Det skal vel ikke regne mer i dag, men det kommer ikke særlig sol igjen nå. I morgen blir det litt bedre med sol, og så, ja, søndagen er vel heller ikke så galen. Så vi ser hvordan det ser ut i Kristiansund. Det så jo litt grått ut da. Det er mye sol der, det tviler jeg på, skal vi se på detaljene her. Det regner i natt, og ja, det er litt muligheter for litt sol utover ettermiddagen. Så blir det ikke så verst på lørdag og søndag. Det blir i hvert fall bedre. Men da kommer jo regn i uka som kommer da. Ja, dette er et bilde fra landbruksmessen i Safra. Da kommer en liten videoblogg fra den helt på slutten her. Ja, en tragisk sak det der med Rio Guadiana. Kommer tilbake til det. Nei, nå kommer altså videobloggen fra i går. Ha en riktig, riktig god helg alle sammen. Hola amigos! I omsider så har jeg fått tid til å lage en videoblogg fra Feria Internasjonal Ganadera de Safra, landbruksmessen i Safra. Den kom i to deler, og her er den første. Feria Internasjonal Ganadera de Safra er en mix mellom en landbruksmesse, en salg av landbruksmaskiner og utstyr, en skikkelig byfest. Og en byfest er jo ikke en skikkelig byfest uten Tivoli. Og her setter de opp kanskje det største transportable pariserhjulet jeg har sett. Og så er det veldig mye annet kjekt for ungene. Se her. Hvor er det som er med de andre? Jeg vil ikke ha flere mer enn jeg vil ha. Hva er det som er med de Oye, que se va para todos lados. Se venía más que un garbanzo a la boca un viejo. ¡Ah, ya tiró con el cuidado! ¡Pero dónde vas tú también! ¡Madre mía, este que flojito viene! ¡Hipa, papá, hipa, papá, hipa, papá! ¡Hey! ¡Venga, un kick! ¡Arriba un poquito! ¡Ese toro, cómo mola! ¡No, no, tiene la mano derecha en la cintura, todo el mundo! ¡La otra derecha, tranquilo, ahí está! ¡Mano derecha en la cintura, mano izquierda para arriba, la cabeza bien alta! Ahí, cara, ¿dónde vas, hombre? Cara de chulería, desafiando al toro. Ahí, ahí, ahí. Toma chulería, coño. Y hacemos eso de... ¿Dónde vas? Madre mía, el leñazo que se ha metido Sakiro. Sakiro, macho, que te va a desarmar todo. Y tú lo que te ríes, pastor, para que no te rías. Al carajo también, hombre, ya. ¡Arriba! Y pa, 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 ¡eh! Y yo me lo ponte bien. ¡Uy, uy, uy! Madre mía, cómo están hoy esto. Entre vosotros que estáis cansados, yo que ya tengo la garganta como un zapato, madre mía, la que vamos a liar. Ese toro como mola, se merece una ola. La ola
la lleváis controlada, ¿eh? La ola no, no hay manera, ¿eh? Que ya no volverán tus alas a volar. Si no lo estás, ¿dónde irá? ¡Más rápido, más rápido! ¡Ahí está! ¡Ya la Macarena, Macarena! ¡Ahí está! ¡Esas manos para arriba, las dos manos! ¡Para brisa, libre para brisa! Men dessverre ikke alt like morsomt. Denne karusellen har jeg problemer med å kalle noe annet. Grov dyremishandling. Vamos allá con el manejo. ¡Epa, pa, pa, epa, pa! Un poquito más rápido, ¿queréis la batidora o qué? ¿Sí o no? Ahí, aguantando. Mira que flamenco batido allí. Ahí está. I Mérida har sånne karuseller blitt forbudt. Jeg håper at det samme skjer i Safra. Feria Internasjonal Granadera de Safra ble åpnet av Juan den andre av Castilla i året 1453, og har siden vært åpent hvert eneste år på denne tiden på året. Men i år så var det ikke sånn som det har pleid å være. Det var biler i stedet for landbruksmaskiner. Det var noen traktorer. Og det var lite dyr i forhold til hva det har vært tidligere. Men jeg må jo også si at den høstfesten i Mérida i september, den var også veldig liten i forhold til normalen. Så det har vel kanskje et eller annet med finanskrisen fremdeles å gjøre dette. Jeg får håpe at det går seg til det neste år, at det er mer liv da. For det var egentlig lite folk og lite liv. Men vi gikk i hvert fall inn i en hall her og så på noen fugler. Det så ikke akkurat som fuglene stortrivdes akkurat. Denne er nå rolig nok, men... I disse burene her var det i hvert fall noen fugler som var utrolig stresste. Det må ha vært årets bad trip for de fuglene. Det ser ikke ut som de trivs veldig godt akkurat, nei. Rundt. Ja? Kan du tenke deg? Hvordan tror du de føler deg? De har det ikke noe særlig kjekt. Nei.
Så dette er dyremishandling. Se på det. Åh, stakkars. Det er litt for små bur til det er to fugler inne i alle fall dette her. De større fuglene, de tok det litt mer med ro, til så kanskje ut som de ikke brydde seg noe særlig. Jeg håper at det blir mer liv til neste år på den landbruksmessen, som så har vært tidligere med hester og masse, masse dyr. For en 10 år siden så var det enormt vanlig på barer at folk kom, ofte kinesere da, med en bunke med piratkopierte CD-er og DVD-plader som de ville selge. Det ser du lite til. Faktisk er det veldig lenge siden jeg har sett noen som har forsøkt å selge piratkopierte CD-er og DVD-plader. Men her på landbruksmessen i Safra, der var det en som virkelig hadde rigget seg til. Og han hadde jo faktisk ingenting imot at jeg filmet han heller. Han har jo et tau klar. Trekk i det, så snører alt seg sammen til en sekk, og så kan han springe. Ja, det var alt i denne omgangen. Jeg håper at jeg skal klare å få redigert ferdig resten til i morgen. Så vi ses da. Ha det godt.